Og det er så enkelt at du da tar en mandolin eller en veldig skarp kniv, og så da laver du fine små skiver. Og da er det såpass at du liksom skal få strukturen og kunne se hvordan blomkålen en gang har vært. Og det skal da rett i isvann, for det gjør at den da blir ekstra god og sprø. Og når blomkålen er i isvannet, så tar vi da reddikene, og de kan godt være enda tynnere enn blomkålen, for da blir de også enda sprøere. Da er reddiker og blomkål i isvannet, og la det nå ligge 10-15 minutter, sånn at det blir skikkelig godt og sprøtt, og så må det tørkes veldig godt før vi går videre. Blomkål og reddik er nå fine og tørre, men samtidig veldig, veldig sprø. Og da tar vi litt urter. Jeg synes det er veldig godt med estragon, bare gråvaker. Og vi kan også ha litt persille eller kjørvel. Og her kan man variere alt ettersom hva man har tilgjengelig og hva man lyster. Ha det sammen med grønnsakene. Og så skal vi bare lage en veldig rask og enkel dressing. Og da tar jeg dijonsennep, en spiseskje eller to. Og så sper vi bare på med litt olje. Sitron må vi også ha. Du kan også bruke eddik, selv om den er litt skarpere, så vær litt mer forsiktig. Og så må vi selvfølgelig også ha litt salt og pepper. Så er det egentlig bare å ha dette over grønnsakene. Blande raskt og lett sammen, og server umiddelbart. Dette er ikke en salat som skal stå. Og Vidar, med denne salaten til kamskjellene og den blomkålpuréen, så har du altså en forrett som avgjør kampen allerede i første omgang.